Vi er nå på grensen til Makedonia, helt nord i Hellas. Her har vi en helseklinikk. Det er takket være den støtten vi får fra næringslivet, som gjør at vi kan behandle hundrevis av asylsøkere som kommer slitne utmattet hit. Fordi vi da får midler fra dere, så kan de få den hjelpen før de legger ut på resten av den farefulle reisen sin.